Ja, Tor Borg, weer hjertelijk welkom heim. Og til dag, weer hjertelijk welkom hier. Det er en vøkker sjøen, en sånn at Tor Borg ligger ved Brytjø. Det er vi mest noe mot det stong, en som mest gjør det og alt nok av kjipen. Det er noe som en serie større tøytning for åkken, og vi er serie takksom for det. Det var langt 6 år siden, så pleier det seg alvorlig for å få sin fralandet vind. Vi nødde ikke lavene om fast og grunnelig. Det er ikke tog å opp, og det skal gjøres ordentlig. Jeg vekker en sommer til, for just 3 måneder siden tok vi til møte akkurat første kjipet, og nå tar vi til møte akkurat 4. kjipet. Det er 3 nødde måneder. At være inne gjennom nødde vinner og gjøre så store uløver, det er ikke gjerne utan ägare som är fullsor av ord. Här nyttar inte över hållhjärtan. Om du vet in, om du tar vi, så är det nöjtare att vinna hällhjärtan. Så ska vi lägga en kära till en ullöver som är nej och var, för att kunna bjöda fram som hällhjärtare att hända stund i hese vind. Och här kräver en ägare som tål att släppa vänner på den här. Så plötsligt är det rik vi följer. Och hur förr ska mannen gå sig av. Hetta er ikkje lett seg gjerra utan akkur at donal i sjåfa, som innskje å sikla ved førersk og kjip. Det er grunderleg under öll akkur av virksom. Og fra byrjan så har vi valgt å samstarva vi falskje som har kunnleika og røyndir i fralanda, vinnur, bægir heima og eisen i ute. Det er med det hvis man står an firma. Annars så er nekna største åknarlodene vi akkur av kjip om førersk. Og eierne er tærri spjatter om alt landet, og vi dyrir det at vi er rui som legt vi føringar i parter. Vi reisen jeg fegnast om at det i langre tøy har vi brei på litt semja om at vi stavna imot en maritim fyrjun her sjåen han skal vinna seg større fotafest enn her i det. Jeg stig jo heise leir er brøtta fastkipan som hever gjørst af føreska flatsje er haft stora framgang 17 år. Framgang den kommer ikke av seg sjolver. Det er ikke minst enn donvarier og professionell omsetning av fasta takken. Vi har haft en greia målsetning om at lista før vi kjøp og skrona opp på kvitalista. Ørslite av hæsson er en støv og bedring som gjør at det førerska flagget nu loksens er av kvitalista. Vi sier av enken at her vi er i Løyvi og på førgrunn, vi tar av hemsen stundeligvis til sjåfolk og er et framkomme velvarskande samfunnet. Og hæsson er vi sjålvan til at vi er 4 måneder av. Og vannande sett allmenne førgjørs er eitne som mål at gjøres førrand innan sjåvunnen og alt sjåvast støy. Ta före skip för att sikla om öll hemsusvåg ska sjåen av eisne för att mörkast er heima och för att skapa fjällbrött virksrymme och intöket av folk heima land. Vi eia sett också val här var en av gaskosjåene här omkurve, arbetsomkurve och er av största tydning. Nej, att er eisne vid en av gaskosjåene här krävjande reier og ærlige aktører i vindene setter gang og etterspørringen etter tjenestånd og særlig av videre når tungt om tjenestånd. Tjenskaper vokster og videre når tungt om vinner i følgen. Og for at det er et øykast til førerska budskapet, først og fremst i valutensikling, kan sjå at vinneren gjøres et lokomotiv for førerska budskapet. Dette er ikke sagt en dreimer, men avgjørst eisen av mulig. Vi er et løyt i å bygge samfunnet, og det skal ikke så veldig legge til å vente gangene. Det er positiva og eisne negativa vin. Det kjenner vi da rundt. Okra samfunnet hever tørv og mare støvfest. Om det skal etnast, så må alle personer i samfunnet gjøre oss utvikas. Så pleiser at vi ferien kjera sult til at røy okra samfunnet fram og vi hese vind. Vi fyrir kipon kan vi finne et godt grunnlag for okra virksom i framtiden. Okra vann er at vi er okra nøtten av gangen. Og kjøpet kan vi si at det er bygd av Havgjørskipasvinnet i Norge, og vi vil effektivt takke Havgjør for et godt samstarv og et formyndelig verkerskip. Jeg skal leise en helt særlig hopp takke akkurat donalige og trygg på starsfakken, som vi tålende, trasjene og jævlig hoppbordet vi fele her arbeid for en god og nuslitt. Og takk til akkurat etterligvis folk, som har lagt et meknar arbeid i å få et godt urslit. Vi vet at det har vært mennesker og lennesker det er så dekker. Takk til okra manninger som fant et eneste av dem i avgrøtene og stoffleikene gjør et meknar arbeid på okra kjøp. Det er veldig ambassadører for supply service, men eisne for fargen. Og så eisne takk til okra størrelse av landet som har vært størst i senest 90 måneder ved at
stöknu för att trutja och sopa större och kipa verksamhet. Vi där är en hatjärd över och vi klias om att det slas ner kip. Och kravån är att de har förgängat sig väl. Och från enskilda kiparen och Brunna Kristiansen och hans Paul Henderson vid Terra Manikon. Gå ett nu och herrarna cykling vid kipen. Tack för det.